just don't think he'd understand. And if you tear my heart, Mikey Reggie Hall, you might blow up and kill this man. I kveld er vi på Bonheim for oss å filme en duo som heter så mye som Harts Duo. Hei sann. Og Harts Duo kommer ifra? Kongsvinger og Eidskog. Hølt på siden mars 2020 var det vel? Start opp så små. Ja, da koronaen kom. Ja, så det var en litt sånn treg start egentlig, men det kom seg etter hvert den sommeren 2020 som vi begynte å spille på sånne danseforeninger, klubber og sånn. Og så nå i kveld er vi heldige å være for første gang hos svingklubben her oppe. Den heter vel Hallingdal Svingklubb. Yes. Her er hun flinke til å danse. Veldig, veldig. Hvordan kom dere hit? Monica Rasen er fra Nord-Odal, nå kjenner vi sikkert til noen som bor her oppe da. Hun pratet med oss nede hos Glade Dansevenner på hos en Tor Nybakken. Og her sitter vi. Det gjør vi. Jo. Heldige som det er alltid bra med odølinger, vet du. Ja. Ja. Jeg er odøling opprinnelig, eller? Du, nei, altså, jeg? Ja. Nei, jeg er fra Eidskogen, jeg. Men det holder meg i Eidskogen her nå i kveld. Men hva har du bare spillet du og dere to, eller har du spillet noe annet før? Du driver med da? Nei, vi var en trio før vi ble en duo. Vi hadde med en tredjemann, men han ga seg. Da begynte vi som duo. Og på 1900-tallet så var du med i et orkester som heter? Trond Eriks, fra Eidskogen. Var du vokalist, eller var du? Nei, jeg var ikke hovedvokalist. Det var det Trond Erik Rundt først som var, og så Lars Espen Skogvold, som senere var med i Vagabond, som var. Jeg var tre av sanger, men jeg var fornøyd med det. Jeg fikk synge mye live. Det er helt. Og nå går turen hemmet i kveld? Skal vi hemmet og hvile, for vi skal til Hemnes i Høland på lørdagen og spille på en tradisjonsrik elgefest. Men først skal vi kjøre 4 timer hjem. Ja. Så det er sent, men det går. Det var hyggelig å høre på dere her i kveld. Tusen takk. Tusen takk. Veldig takknemlig for at det var et så fint publikum her, og at vi fikk muligheten til å komme og vise oss fram. God tur hemmet. Tusen begge takk. To. Tusen takk. Ja.
Thank you.